åtteåring i Den norske kirke er en person som etter endt studie er med i en menighet i cirka ett år og engasjerer seg i barn, i ungdom, i diakoni, i musikk, i et eller annet som har med menighetslivet å gjøre. Med å være ettåring i en menighet i Rogaland, så kan en lære mye om det å jobbe i kirka. Og få prøve å jobbe i kirka og måtte komme på innsida av kirka. Og for å lære mye om seg selv, og mye om det å være i tjeneste som ansatt, og for så vidt også i oss om frivillig tjeneste. Og en får prøve mye nytt og spennende. Og så er det sånn at det å bruke ett år i livet sitt i en menighet, og bli kjent med menigheten fra innsiden, bli kjent med alle de gode folka som jobber i menighetene rundt forbi, og ikke minst det å bli kjent med masse barn og ungdommer og få bruke seg selv og sine nådegaver og sine ressurser og evner og talenter, det er en sånn god ting. Det er en god plass å få gjort alt dette da. Etter et år i en menighet, så ønsker vi at personen skal sitte igjen med en del tanker om hvordan det er å jobbe i menighet. I tillegg så skal man gjøre seg noen erfaringer som man kan bruke i arbeidslivet senere. Man lærer ganske mye om seg selv, i forhold til hvordan man fungerer, i forhold til utfordringer. For det blir man kastet ut i, garantert, og det vokser man på. Og så kan man kanskje ha gjort seg noen tanker om ønsker man å jobbe i menighet, eller være engasjert i menighet. Jeg jobber i kirken, fordi at der er det utrolig kjekt å få lov til å jobbe. Her er det mulighet for å være kreativ, jeg får bruke mine ressurser og mine evner på en god måte. Det var faktisk noen som sa til meg at Eivind bare leker på jobb. Så det er ikke poeng å ha arbeidspraksis der, for der jobber de ikke, der bare leker de. Og det er en sannhet med modifikasjon her, det er litt jobb også, men det er jammen meg mye lek og mye gøy. Og alt det får du lov til å gjøre når en jobber i kirken. Og så får jeg lov til å fortelle om Jesus, som betyr kjempemasse for meg.